Hjertelig velkommen til dette her kveldet som vi da bjør til fra omkvarstående. Det så leis at vi da vil så happen at en av de helt kjente herre veie mannen eller herre veie granskaren i norra London her finnes jo ahua for å komme henda veien en tur. Og det norrmannen Jon Barikmo som til daglig starvast av Direktoratet for naturforvaltning i Norra. Det han landståneren til norrmannen som omsider alt det vi naturfriing og naturvernt og sportsfiskeri og jakt og alt sånne ting. Så Jon, gjør så vel. Så jeg tenkte jeg skulle fortelle om her da, om harajakta i Norge. Jeg prøver å lage en ny bok nå om hvor jeg besøker mange land og ser hvordan harajakttradisjonene har blitt utviklet. Og hvor de stedene som jeg vil fortelle om, der som disse harene sitter. For det veldig forskjellig tradisjon på disse to stedene. Vi har veldig gode statistikker på avskyting av hare i Norge. Og vi tror at det 20 000 harer i Norge. For 15 år siden så ble det skutt 120 000. Alle ekte harejegere kanskje ikke mer enn 5-6 000. Ekte, det sånn som ekte harejegere. Og så det jo sånn at når vi kommer utover høsten så skifter det jo totalt farge. Litt forskjellig fra hva dere har her nå, men som dere hadde tidligere. Det blir kritt hvite, og det gjelder egentlig over hele Norge. Når vi snakker om harejakt i Norge, så det med hund. Det ingen ekte harejeger som ikke har hund. Vi har noen kvinner som også jakter hara. Jeg tror at i øyeblikket så det sånn 8-9% av den norske jegerbestanden kvinner. Taper jo også bikkja haren, for den jo tilpasset å komme seg unna rev, for eksempel. Slik at han finner på all slags krøll. Så hvis man følger sporene på vinterstid på en sånn hare, så kan han godt løpe langs den veien ganske langt, og så stopper han, så løper han tilbake langs veien i samme sporet, ganske langt, og så hopper han rett på siden av veien. Sitter han der og venter til hunden har passert i de sporene, og så hopper han innpå, og så fortsetter sporet sitt tilbake. For det også sånn nå at når man har felt et dyr, så tar vi en sånn blodsupp til ære for dyret. Det jo vanskeligere å praktisere her, da, hvis den kommer opp i en 17-18 sånne per dag, så det. Men vi har en, da. Vi tar alltid ut innmaten. Og derfor så blir den også hengende uten innmat. Men vi bruker også en regel at vi lar den henge en uke eller 2, avhengig av hvor kaldt det før vi bruker den til mat. Og ikke får gleden av å nyte leverpostei av harelever. Så de som ikke har prøvd det, vil jeg anbefale å gjøre noen forsøk med å ta ut levera og lage leverpostei av harelevera. Det ikke mulig å få bedre leverpostei.